I oppgave 5-6 med dagens lange oppgave med en kontekst, så handler det om markedsføring. Kahoot Plus er et nytt produkt for Kahoot, som de ønsker å reklamere for ut i verden. De har da en såkalt responsfunksjon som over tid modellerer hvor mange som prosentvis respondere på denne reklamekampanjen over tid. Så responsfunksjonen er FFT, hvor T da tida, er lik 0,8 parentes 1 minus E oppi de minus 0,3 ganger T parentes. Og dette er da lik andelen som har respondert på kampanjen etter T dager. Så enheten er det dager. Det vi ser her er jo det at dette uttrykket her, siden det står minus her nå, så synker vi, altså det er en eksponensiell forfall. Og det vil si at vi starter med det totale potensialet, og så synker det etter hvert som tida går, altså responsen blir dårligere og dårligere. Og det er jo, kan jo man tenke seg at man kan sammenligne med at markedet blir mettet. Har du sett kampanjen en gang, og du valgte å respondere, da har du respondert. Hvis ikke, så har du ikke valgt å respondere. Og dette her, slike markedskampanjer har en tendens til å spre seg ganske fort i disse mediene. Man kan for eksempel tenke at dette her er en reklame på Facebook, da, og man da reklamerer for den hver dag, og ser hvordan responsen blir. Responsen er jo da et trykk på linken. Hvis du trykker på reklamekampanjen, så har du respondert. I tillegg så har vi noen kostnader som vi må forholde oss til. Og vi har gjennomsnittlig inntekt per respons. Den er da 20. Produksjonskostnaden er 300 000. Og reklamekosten per dag er 50 000. Så det koster 50 000 å ha den på Facebook dag for dag. Det koster 300 000 å produsere kampanjen, sant? Så det var fastkostnad. Det gjør du bare én gang. Og for hver gang noen trykker på linken, så tjener man 20 kroner. Det er selvfølgelig en gjennomsnittskostnad, for det er jo ikke alle som trykker på linken som faktisk blir pluss. Kunde. Og det er derfor vi kaller det for en gjennomsnittlig inntekt, fordi at man tar jo da høyde for at det er mange som ikke kjøper pluss selv om man har trykket på linken. I oppgave A her så spør vi oss selv, hva er den horisontale asymptoten til FFT når T går mot uendelig? Da må vi i prinsippet ta grensen her når T går mot uendelig. Så asymptote er da, vi finner den, altså når vi har skrivet lim da, som betyr grensen når T går mot uendelig av funksjon f av T. Sett inn f av T så blir det 0,8 E minus 0,3 T. Sånn. Det vi vet er at når T blir kjempestor så blir den saken her null. Den synker eksponensielt mot null. Så da sitter vi igjen med 0,8 1 minus 0, som er lik 0,8. Og hva betyr det tallet der, 0,8? Jo, det betyr det at over tid, hvis vi kjører kampanjen i uendelig tid, så vil vi aldri mer enn, vil vi aldri nå mer enn 0,8 av det totale markedet vi ser på. Så det er en viss restriksjon. Det er faktisk noen som ikke er på Facebook, ikke sant? Som likevel kunne blitt Kahoot pluss kunde, for eksempel. De vil aldri nå det fulle markedet sitt, men de, over tid, hvis de har kjørt i uendelig tid, så vil de da nådd ca. 80% av markedet. Så skal vi spørre oss selv. La oss nå si at de kjører denne kampanjen i 8 dager, hvor stor prosent av markedet har da blitt respondert?
Så vi ser, da må vi sette inn t-lik 8 inn i funksjonen, inn i responsfunksjonen, så vi får da f av 8 da, som er lik 0,8. 1 minus, som setter vi inn her da, er minus 0,3 ganger 8, sånn. Så må vi da sette inn i kalkulator, så får vi 0,7274. Vi spør hvor mange prosent, så da må vi gange med 100, så da sier vi, det vil si ja, ca. 73%. Okay. Så allerede etter 8 dager, så har vi faktisk fått respondert enormt stor andel av det markedet vi kan nå. Hei, som et lite addendum her, så tenkte jeg kanskje at vi kan like godt tegne opp funksjonen, så vi kan jo skrive f av t er lik 0,8 ganger, så skriver vi 1 minus, og så skriver vi bare e da, opphøyd i, så skriver vi da av minus 0,3 t, parentes. Sånn. Og her ser vi jo funksjonen, hvordan den vokser. Og som vi påpekte her, så vil horisontale asymptoter, som er da y, være lik 0,8, ser dere. Så det er da den svarte linjen her. Så vi ser at funksjonen nærmer seg den, men vil aldri helt nå den. Den vil aldri bli helt null, men den vil bli veldig nær null. Så alltid lurt å visualisere disse funksjonene som vi jobber med.